kommer til å elske Lady Dog. Men hva om noen hører oss? Det er jo kjempesent. Det er slutten av semesteret. Det eneste jeg har igjen er å levere oppgaven i fysisk aktivitet. Å, Hera! Jeg glemte oppgaven i kaféen. Leverer vi ikke første time, stryker vi! Men vi kan ikke gå ut! Det er for sent, og du vet rektor er streng på det. Kisten er klar. Hva er det du gjør her? Kan du ikke la deg ta straffen alene? La meg snike meg inn. Det er lettere å gjøre når man er liten. Men jeg kan ikke la deg ta straffen alene heller. Au, foten min sover. Hvorfor er skap så små? Merker ikke det. Vi ble ikke tatt, da. Bli der! Hendene over! Wonder Woman? Bumblebee? Hvorfor er dere her så sent? Jeg glemte oppgaven vår på kaféen. Som gangvakt er det min plikt å gi dere gjensitting. Men for å få tak i oppgavene uten å bli oppdaget, trenger dere noen som kjenner disse gangene bedre enn noen andre. Noen som har risikert liv, lemmer og vinger for å vokte dem. Noen som... Hallo, kommer du, eller? Denne gangen er på viserektor Grodds vaktrute. Vi har 15 sekunder på oss før han kommer tilbake hit. Jeg ble akkurat ferdig med å rette prøvene. Jeg er på klubben straks. Jeg vil ikke gå glipp av rumba kveld. Jeg lukter unger som er ute for sent. Hvem er det? Kom tilbake! Inn hit. Hvem er her inne? Dere skal få månedsvis med gjensitting når jeg finner dere. Hvilken vei? Jeg har det. Gjem dere. De tullingene må ha tatt heisen opp. Bare vent, dere. Kom igjen! Åh, vi klarte det. Jeg føler meg ekstatisk. Jeg føler også at jeg burde gi meg gjensitting. Fy! Rektor Waller får aldri vite det. Rektor Waller får aldri vite hva? Det går fint, jenter. Kun den ene gangen skal jeg la være å si noe til viserektor Grodd. Og dere vet hvor streng han er på dette. Og på at ingen får spise bananene hans.